Da ønsker jeg Kari Aslaksen Åsli, seksjonsleder ved NGU. Velkommen. Du skal jo snakke litt om dette med om sirkulær økonomi gjør at vi også kan lykkes med klima- og miljømål i forhold til kritiske råmaterialer. Det blir spennende. Takk for det. Takk for invitasjonen til å komme hit og snakke. Jeg har fått et spørsmål som vi skal prøve å svare på. Det handler om den grønne steinalderen. Vi er i et energiskifte. Det vil også si at vi er i et råvareskifte. Vi trenger nye materialer til å bygge vindmøllene og solcellene og alle batteriene som vi trenger fremover. Jeg representerer Norges geologiske undersøkelse. Vi er den institusjonen i Norge som kartlegger Norges berggrunn. Blant annet for at vi skal få basiskunnskap for å legge til rette for næringsutvikling og for å bidra til økt verdiskapning. Så er spørsmålet, trenger vi en norsk mineralnæring? For det er jo egentlig ingen som vil ha det her. Det er jo ganske kontroversielt. Det er konflikt med miljø, arealbruk, urbefolkning og konflikt med EU-taksonomien. Og svaret på det spørsmålet er jo ja. Altså vi trenger mineralene og metallene som vi utvinner. Vi sier ofte at har et slagord som sier «If it's not grown, it's mined». Det vil si at det kommer fra bakken opprinnelig. Her ser dere en figur som viser alt vi har av bruk av mineraler og metaller i samfunnet i dag. Så vi kommer ikke unna det her. Og det trenger vi i Norge, vi trenger det i Europa, og vi trenger det i hele verden. Og vi må se på hele helheten her, om vi ser på flere løsninger. Vi må bruke mindre. Vi må resirkulere mye mer enn vi gjør i dag. Vi må bruke mest mulig det som er tatt opp på bakken allerede. Men vi må også ta ut noen nye primære råvarer. Jeg har et eksempel her. Dere kjenner sikkert Olavsgruva på Røros. Der var drift i 40 år, og det var tatt ut ca. 11 000 tonn med kobber i den perioden der. Det er faktisk like mye som North Sea Link, den kabelen som går mellom Norge og Storbritannia. Så vi snakker om ganske store mengder kobber som allerede er i bruk i dag. Og man ser også at vi trenger utrolig mye mer kobber fremover. Altså, kobber er et nøkkelmetall når det kommer til elektrifisering. Verden veks. Vi blir flere og flere folk, spesielt i mindre utviklet land. Den figuren her viser den forventet veksten eller kobberbehovet i verden frem til 2050, og da ser vi at spesielt Kina og India drar av gårde ganske mye. Så det vil jo si at selv om vi resirkulerer alt vi ikke bruker lenger, så er ikke det nok. Skal vi se. Og så er det slik at Norge har jo en aktiv mineralnæring i dag. Vi har spesielt tre store gruver. Vi har Rana Gruber som driver på malm, vi har en Tellnes som driver på titanoksid i Rogaland, og vi har en stor grafittgruve på Senja. Og så driver vi masse med industrimineralproduksjon, så vi har industri, vi har kompetanse til å gjøre det her i Norge. Og så er det en god del prosjekter som er på trappene. Dere har helt sikkert alle sammen hørt om Engebø på Vestlandet, som skal starte opp produksjon av rutil og granat nå i år.
Vi har en stor kobberforekomst i Finnmark. Så det mange muligheter i Norge. Og det kommer til å bli mer mulighet, altså fordi at leiteindustrien, internasjonal leiteindustri, er veldig interessert i Norge nå. De leiter etter kobber, nikkel, sjeldne jordarter, grafitt, fosfat. Alt det som står på den lista som Karl viste her i stad. Men så er det også et spørsmål om, er det ressurser i alle de gamle avgangsmassene som vi har fra historisk gruvedrift? Kan ny og moderne teknologi gjøre at de her kan utvinnes som en ressurs? Vi er i gang med å kartlegge gamle avgangsdeponier på NGU for å se om det er noen mineraler og metaller i dem som ikke var interessant for kanskje 30, 40, 50 år siden. Så det norske ressurspotensialet er stort. Vi har mulighet til å bidra inn i det grønne skiftet. Vi kan bidra med grafitt, vi kan bidra med sjeldne jordarter. Dere har sikkert hørt om Fensfeltet i Nome kommune, og vi har masse kobberressurser i Norge. Blant annet. Og så er det litt sånn som Karl også sa, at det her kan ikke Norge gjøre alene. Vi må samarbeide med andre land. Vi må samarbeide på få forsyning. Vi må samarbeide på teknologi og sånn. Så Norge har, derfor så har vi, og det handler om verdikjeden igjen. Kan noen land bidra med noe? Kan andre land bidra med noe annet? Så Norge har derfor inngått en god del strategiske partnerskap de siste årene, blant annet med EU, med Frankrike. Det er skrevet en sånn MOU på råvarer med USA. Norge er interessant også for andre land her. Så er jo spørsmålet, kan en sirkulær økonomi for kritiske råmaterialer muliggjøre at vi lykkes med miljøvård? Og selvfølgelig ja. Vi må bruke mindre, vi må gjenbruke, og vi må resirkulere, og vi må utnytte de gruvene som allerede er i drift, enda bedre enn det vi gjør i dag. Men vi er også nødt til å åpne noen nye gruver. Og Norge kan ikke gjøre dette alene. Vi må støtte oss på vennene våre, slik at vi ikke er så avhengige av dem som vi ikke ønsker å være avhengige av, slik som for eksempel Kina. Vi kan samarbeide, og det gjør vi også, samarbeide i Norden, i Europa og i resten av verden. For det er svært få land som klarer det her alene. Kanskje bare Kina. Takk for meg. Tusen takk, Kari. Veldig interessant. Hvis du skal bare kort svare på titelspørsmålet, klarer vi en forsyningssikkerhet som kommer norsk industri og bedrifter til gode? Ja, det tror jeg at vi kan. Det har vi potensialet for å klare i Norge. Vi har masse kompetanse, vi har teknologi, og vi har også forholdsvis strenge lover og regler sammenlignet med ganske mange andre land. Men det må også politisk vilje til. Ja, tusen takk til deg.